Nå skal jeg vise deg ordtelling, hvordan man setter inn sidetall, og hvordan man setter inn topptekst og bunntekst i Word 2010. Først dette her med å telle antall ord. Er du en smart lærer, så gir du ikke oppgaver som sier to sider med tekst. For da finnes det mange måter å manipulere marger, skriftstørrelse, linjeavstand osv. Så er du en smart lærer, så sier du ikke antall sider som eleven skal levere, men du sier antall ord. Og for å finne ut hvor mange antall ord det er i et dokument, så kan du gå på stillekortet «Se gjennom», og så gå på «Ordtelling». Når du trykker på «Ordtelling», så får du da en veldig oversikt over antall sider, hvor mange tegn, hvor mange linjer, hvor mange avsnitt osv. Men det viktigste for deg er jo da 424 ord, som det er i mitt dokument. Denne informasjonen finner du for øvrig alltid nede til venstre, der det står alltid hvor mange ord det er i dokumentet. Så er det kjekt å ha sidetall når man printer ut et dokument eller leser gjennom det. Da går du på skillekortet «Sett inn», og hvis man går bort til høyre, så finnes det en mulighet til å trykke på pil nedover på valget «Sidetall». Det første du må velge er om du skal ha det øverst, nederst, side eller gjeldende plassering av forskjellig. I mitt tilfelle så velger jeg nederst på siden. Og da ser dere at jeg vil få fram et valg her nedover på mange forskjellige valg på hvordan sidetallet blir seende ut nederst på siden. Og da velger jeg om det skal være midtstilt, høyrestilt eller venstrestilt i forhold til de valgene jeg gjør. Her ser du, her ligger det forskjellige valg nedover, og du velger da ut den designet du ønsker på sidetallene dine. Jeg klikker da inn her på mosaikk 2 som jeg velger, og da ser jeg at jeg vil få inn sidetallet nederst på denne siden. Det som er viktig å få med seg, det er at sidetall det blir stående i margen, altså utenfor det området som vi skal skrive i selve skrivevinduet. Legg også merke til at det er lurt å hake av for spesiell første side. Det er et valg du gjør hvis du ikke ønsker å ha sidetall på første side, som kanskje er forsiden i en prosjektoppgave for eksempel. Så hvis du ikke ønsker sidetall på første side, da trykker du på spesiell første side. Når du er ferdig med dette, så kan du trykke på lukk tekst og bunntekst, og så er du tilbake i dokumentet. Det er veldig viktig at man ikke fortsetter å skrive når man er i denne modusen her nede, for da begynner man å skrive i bunnteksten, som det var i mitt tilfelle. Så over til dette her med å sette inn topptekst eller bunntekst. Jeg går for også da inn på skillekort «Sett inn», så går jeg og velger enten topptekst eller bunntekst. Toppteksten står i margen øverst i dokumentet, bunnteksten står i margen nederst i dokumentet. I mitt eksempel nå så vil jeg sette inn en topptekst, trykke på pil nedover på topptekst. Da får jeg fram mange forskjellige design på hvordan jeg kan velge å skrive inn topptekst. Jeg tar denne fargerike her, trykker på den. Og da må jeg skrive inn det jeg ønsker at det skal være. Jeg skriver inn for eksempel oppgave i Word 2010, og han har automatisk satt inn året 2010. Jeg velger selvfølgelig selv hva jeg ønsker å skrive inn av informasjon. Og når jeg er ferdig, så husker jeg på å trykke lukk for å komme tilbake i dokumentet. Og det som er da, jeg er nødt til å klikke av for spesiell forside hvis jeg ikke ønsker topptekst på forsiden. Hvis jeg går inn her nå, så ser jeg at det fremdeles er haket av her på spesiell første side, for å ikke få topptekst på første side. Tar jeg vekk den, så blir det topptekst på første siden også. Og så blir det i alle sider videre nedover i dokumentet.